Det här är norsk vaffelkultur med vaffelkongen. Alain, då sitter vi här med MC Magnus och Saga. Vaffelnärspel äter på. Och det är jag otroligt spänt på. För att man skapar vaffelnärspel så må man ha ett folkspel. Det är kultur. Ja, det är kultur. Morgon, vad är ärligheten? Är en sexmaskin och en karismat som har en god uppskrift på gratis mat för det. Bare å flytte hjem til matmor. Det går nok bra, bror. Unge er ikke kravstor. For alt jeg vil ha, det finner jeg på kjøkkenet. Løfter ikke rappa hvis jeg virkelig ikke er nødt til det. Jeg er ferdig med den byen nå, og klar for noe ordentlig vaffel. Det er jeg også. Har du fått med deg noen jenter hjem på vaffelen her, Spinn? Selvfølgelig. Jeg er ikke så ikke sikker på kameraet. Vaffelnærspill med vafler. Vaffelnærspill med pølse. Pølse. Og alt for lenge. Drukket for mye. Klarer dere å telle? Ekte digg vaffel. Vaffelnærsvafler. Det er norsk vaffelkultur. Campfire. I'm a scary little nigga. It's running my blood like Drew Barrymore, nigga. My fit on ET, your shit on EBT. So will you try and flex on like your wish? Det er ingen dårlig idé med vaffelnærspill. Pølse og ketchup. Hvor er alle de bitches? Jeg er ute og danser. Don't carry on. Jeg er en halv. Hallo, jeg fløy. Det var veldig digg med vaffelnærspill vaffel. For meg neste uke, da blir det mer digg vaffelkultur. Paras vaffel, paras vaffel.